Det grå og triste været, det fortsetter i Stavanger. Mens i Merida, der er det slutt på regnværet nå. Det blir sol i hele dag her. Det blir ikke så varmt i Merida i dag. Det blir 16 grader. Men torsdag og fredag, da blir det riktig kaldt. Da blir det 9 og 7 grader. Men det regner i hvert fall ikke, i motsetning til Stavanger, hvor nedbøren fortsetter. Og ja, i dag så skal det være kraftig hagl, og i morgen skal det være mye regn og rett og slett dårlig vær. Ha en god dag herfra ETV Merida. Mm-hmm.